Hei. Tror du at man kan få en liten niroms leilighet i Bærum for en 600-700 000? Var det niroms du sa? Ja, 8 niroms. Nei, da måtte jeg vel være julenissen selv, skulle jeg tro det. Ja, men ja. Leif, han... Leif dro på det, skjønner du. Hei, da har jeg en megler som er. Ja, hei. Hei, sånn. Hei, Svein Mamlund. Leif heter jeg. Hyggelig. Hyggelig. Jo, se. Vi ser, ja. Du ute og selger? Hva? Ja, vi kan sette. Ja, altså, jeg er sjef i et IT-firma. I et IT-firma med 30 ansatte. Ja. Og vi får veldig ofte besøk av våre samarbeidspartnere. Ja. Fra utlandet. Ja. Så det jeg er på jakt etter er en representasjonsbolig. Mm. Har du noe spesielt å anbefale her i nærområdet? Ja. Det vi kan gjøre, vi kan foreta et søk på hva slags som pris, som prismessig på denne boligen her sånn. Ja, altså først og fremst så skal det være en veldig standard på det. Og det som er viktig, det er at de samarbeidspartnerne, de er veldig ofte fra utlandet, de er veldig ofte med seg sine fruer. Og de har veldig høye krav. Gjerne stort kjøkken. Det er 3-4 bad, det vil være topp. Det vil være topp. Og så prydefull hage, det er også en fordel. Ja. Jeg kan si litt om hvordan jeg ser for meg huset, da. Altså, det skal være ganske stort, da. Ja. Mm. Du må nok, for denne type boligen her, så må du vel opp igjen kanskje en... I hvert fall 6-7 millioner. Nei, men det er for dyrt! Alt er for dyrt! Nei! Men da tror jeg kanskje... Jeg tror jeg lar ligge et forløpig, og så tar jeg en runde rundt og så ser. Kjempegreit. Fint, men tusen takk skal du ha. Hyggelig helst på deg, jo. Og så tar jeg kontakt for videre diskusjon. Greit, ja! Ja!